Grensnittet er det samme. Men nå skal vi altså takle overgang. Jeg bare skriver det her, så vi ser at det ikke er samme oppgave som i sted. Ok, vi ser på koden vår. Kom neste buss klikk. Dette må være greit. Men den her vil jeg fjerne. Og så vil jeg lage en funksjon. Er det en sub? Ja, vi lager en funksjon vi. Private function. Altså, jeg så at jeg trenger noe symmetri her. Jeg kan bare spørre, når du tar s-date der, og så tar du s-date en gang til, blir ikke det sånn dobbelt? Nei. Så, hvorfor gjør du det? Dette her er en in-parameter. Den er date. Finn avgangen i en funksjon som returnerer date. Her hadde vi by val fra og til, som in-parametret, integer som slutt. Så den s-date, den er koblet til fin avgang. Dette her parametrene, de står mellom parentesene her. Så her kan jeg ha mange parametre. Poenget her er at den koden jeg hadde i sted, den fant ut senere enn nå. Men nå vil jeg si senere enn det tidspunktet her. Ok, så nå har jeg en funksjon som returnerer ja. Skal vi se, han skal returnere han skal finne finn avgang. Vi må tenke oss litt for den, for vi skal jo også ha ankomsttid. Finn rute, kan vi kalle den det da. Og så skal vi, og så tar vi, gjør vi om til en sub, for vi skal returnere to ting. Vi skal ikke returnere bare en. Den tar vi inn, og så tar vi by ref avgangstid as date, og vi vil også ha kjøretid. Nei, vi tar ankomsttid vi. Da blir det bedre. Da slipper du den der. Nå er det en funksjon, og så avgangstid finner vi der. Avgangstid, den er lik avgang, og ankomsttid er den, og så tar vi vekk den der. Og hva skal vi returnere? Det får vi jo
kommentere hvis vi ikke finner noen. Får vi se på senere. Denne her oppgir vi en dato, et klokkeslett, og skal finne avgang etter det klokkeslettet. For ja. Nå her må vi tenke mer. Vi har jo selvfølgelig også fra til. Vi må nesten føre det inn som for til og fra sted kan også variere. Uff, det her blir vanskelig. Fra og til. Sånn. Jeg, som du ser, så jobber jeg meg frem til hva som jeg tror jeg kommer til å trenge. Men vi får se hva vi skal gjøre det her nå da. Input-sjekken er som før. Og nå har vi to case. Tilfelle 1. Vi finner en direkte rute. Tilfelle 2. Det er de to casene vi har. Hvordan finner vi det her? Jo, case 1. Da er CMB fra eller CMB til er sentrum. Det er den casen. Ok. If CMB fra er lik sentrum, eller CMB til er lik sentrum, den da har vi direkte rute. Ok, da kaller vi denne rutinen vår finn rute. Vi skal senere en no. Fra CMB fra til CMB til. Og så får vi en avgangstid tilbake. Og en ankomsttid. Og så skriver vi ut i. Så må vi deklarere ankomsttid har vi der, men vi må det med avgangstid. As date. Ok. Så nå har jeg egentlig gjort om igjen det jeg gjorde i oppgave 1. Men jeg har laget en prosedyre som heter en subset av fin rute. Og første gangen er det no-tidspunktet vi skal bruke. Og vi kan se, vi kan ta en debug på den her. Ankomsttid. Og så kan vi se om den virker. Det er jo et håp. Vi kan save. Fra Haugen til sentrum. Det var ikke så veldig bra. Uff. Siste busset gått og alt sammen. Nei, det var ille. Vi kan se på koden og tenke seg litt om. Finn rute nå.
fra til, ja, vent litt. Den der rutetabell vår, det er den som klokken går. Nå er klokken snart tiden. Så vi må endre de her til ti. Det kan hende. Det er problemet med å ha en funksjon som avhenger av nåtidspunktet. Vi må jo endre rutetabell. Jeg skulle egentlig laget en rutetabell for hele dagen da, men det har vi ikke giddet da. Vi kunne selvfølgelig bare hatt et juksetidspunkt, bare lagt inn et nåtidspunkt, sant? Det ville jeg gjort hvis jeg skulle gjort det her, testet det her i et datasystem. Da sier jeg bare at nå er lik tiden klokken 7 i dag tidlig eller et eller annet sånt, og så sjekker du i forhold til det. Skal vi se, er det nå? Ja, ankomsttid er feil da. Men han finner i hvert fall avgangstid. Og så sier han siste busset gått hele tiden. Det er hyggelig å si da, men det er altså en feil. Og skal vi se, exit. Ja, det er selvfølgelig. Skal vi se, vi lager den her om til en funksjon vi. Hvis det er tull, så returnerer han false, ellers returnerer han true. Jeg skriver bare, jeg vet ikke om det siste busset, bare skriver ingen busset. Tilfredsstiller ingen buss etter dette tidspunktet. Sånn. Men da må vi fikse fin rute. Nå er det ikke lenger en sub, nå er det tilbake til en funksjon. Og så må han være da en boolean. Også hvis vi finner feil inni her. Og det har vi her. Der tar vi exit function. Her sier vi at finn rute er false. Det har vi ikke funnet. Så vi returnerer true hvis vi finner et tidspunkt, og false ellers. Skal vi se. Hvorfor fikk ankomsttiden feil? By ref avgangstid as day. Ah, by val. Hoff, hoff. Her får jeg stryk. Jeg forsøkte å returnere en verdi i en by val, men det er jo en innverdi, ikke en utverdi. Sant? Her returnerer jeg avgangstiden. Her returnerer jeg ankomsttiden. Begge må være by ref. Skal vi se. De bør, og da har jeg også gjort den, fikset den feil da. Vi saver på nytt igjen. Vi kjører programmet. Avgangsklokken 10, ankomsttid 10.20. Fra ytre bygda til sentrum. 10, avgangsklokken 11.10. Den bussen når vi akkurat. Fra sentrum til ytre bygda. Jeg tror bussen er gått. Nei, den går også der, ja, nettopp. Sentrum til skolen. Ja da, det her virker. Ok, det var case 1, at en av de her er sentrum, og da er vi egentlig der vi var i sted. Men vi har en case 2 som jeg kommenterte her. Det er at vi kommer ned, vi har en else. Yes,
det här kan vi ta vekk nå, for nå har vi kommentert det nedover der vi var. Nå har vi rute via sentrum. Hva gjør vi da? Jo, vi må først ta kopi av den skiten her. Ha, det her er veldig enkelt, for nå har vi vår fine ruteprosedyre. Vi skal kjøre etter nå-tidspunktet fra, men ikke til. For nå skal vi til sentrum, mine herrer og damer. Og så tar vi den her en gang til. Rute fra X til sentrum. Rute fra her. CMB fra til sentrum. Så tar vi kopi av den der. Og så tar vi den neste. Rute fra sentrum til CMB til. Ha. Og da er ikke det nå lenger. Da er det ankomsttid. Og så skal vi fra sentrum til CMB til. Og så får vi en avgangstid og en ankomsttid. Vi bøy. Det går som en drøm det her, vet du. Vi kjører den her. Fra Haugen til stadion. 10.20. Og så ingen buss etter det tidspunktet her. Nei, for det vi har litt problemer med rutetabellen nå. Skal vi se. Fra Haugen til Ytrebygd da. 10 til 10.20 og 10.30 til 11.40. Det er litt dumt å ha to sånne, vi kan pynte litt på utskriften vår, sant? Vi har to sånne utskrifter. Vi kan bare huske stringen her. Avgangstid fra, og så kan vi så det finner ut ankomsttid til sentrum, og så ja, og her kan vi ta en exit sub, vi ser og ser vi fra og kolon og en parentes som ikke. Så ser vi S er lik S og BB New Line og avgangstid fra sentrum og avgangstid og ankomsttid til og CMB til. Så er det sikkert en parentes for mye her også. Så må vi deklarere den S-en. Og så må vi skrive ut S-en. Ingen kompilatorfeil. Nå vet du. Avgangstid fra Haugen klokken 10, ankomsttid til sentrum klokken 10.20, avgangstid fra sentrum 10.30, ankomsttid til Ytrebygd 11.40. Den takler vi. Skal vi kjøre fra Ytrebygd til skolen? Ingen buss. Ytrebygd til Haugen? Nei, ingen buss heller. Uff. Til stadion? Nei, det er ingen buss. Vi må utvide rutetabellen vår nå. Vi må ha noen sentrum skole klokken 11. Ytterbygda sentrum. Ja, vi må ha flere av den vi.
Altså problemet er at vi har litt for lite bussruter her i vårt system. Klokken 12 og klokken 13. Og så skal vi fra sentrum til Haugen skal vi ha noen sene ruter. Klokken 11.30 og klokken 12.30. Yes, da har vi fått noen data å arbeide med. Ytterbygda til skolen. Ja. Da kommer vi til 11.10 til sentrum, og så klokken 12, den nye bussen vi la inn, så kjører vi videre og kommer til skolen 12.30. Og da bør vi også klare å komme til Haugen, tror jeg. Ja. Så nå har vi et rutesystem som tar hensyn til disse overgangene. Og det jeg gjorde da, når jeg programmerte det her, ok, hva var kunsten her? Kunsten var å lage det vi før gjorde i programmet vårt om til en funksjon. Og den funksjonen, den tok en dato inn senere, og hvis det var tilfelle 1, så kaller jeg den med no. Men hvis det er tilfelle 2, så kaller jeg med ankomsttiden til sentrum. Den finner da om det finnes en buss fra til senere enn det tidspunktet. Og hvis han finner en sånn buss, så returnerer han avgangstid og ankomsttid for den bussruten. Det gjør den her. Jeg gjorde det om til en funksjon. Den funksjonen returnerer tru eller false. Hvis jeg finner en tid, så sier jeg at finn rute tru. Alt er bra. Hvis jeg går ned her og leter og ikke finner en eneste busstid, så sier han finn rute false. Ok. Så har vi den kommen vår, klikk-knappen. Vi sjekker input, akkurat som vi gjorde i sted. Og så har vi to tilfeller. Og så spør jeg, er det tilfelle 1 direkte, eller er det via sentrum? Hvis vi kjører fra sentrum til Haugen, fra Haugen til sentrum, fra Ytrebygda til sentrum, da er det direkte rute. Så hvis en av de to stedene er sentrum, da er det en direkte rute, og da er det her akkurat det samme som i sted. Bare at nå kaller vi den fin rute, tidspunktet nå, i går det en buss senere nå, fra til, fra Haugen til sentrum. Hva er avgangstid og ankomsttid? Fin rute beregner det, returnerer de tidene, og vi skriver de ute. Og hvis den returnerer til false, da skriver vi ingen buss etter dette tidspunktet. Greit nok, da har vi taklet det tilfellet vi hadde i oppgave 1. Så på eksamen så kunne dere selvfølgelig besvart, hvis dere så hva dere skulle gjøre det, bare returnert inn denne her. For her løser både oppgave 1 og oppgave 2. Men grunnen til at vi gjør det i to steg, det er at oppgave 2 er mye tøffere enn oppgave 1. Så får vi folk til oppgave 1. Dette her er tilfelle 2. Da skal vi fra Ytrebygda via sentrum til skolen. Og da står det selvfølgelig Ytrebygda skolen. Og da må vi si ok, da skal vi via sentrum. Vi vet jo at sentrum er hub. Så først forsøker vi å finne en rute fra Ytrebygda til sentrum. Tidspunktet nå. Han som sitter i Ytrebygda og bruker et systemet her, han vil vite bussen går senere enn det nåværende tidspunkt. Vi får regne med en kort vei bort til busstoppet da. Fra Ytrebygda til sentrum. Vi beregner avgangstid og ankomsttid, og så forteller vi avgangstid fra Ytrebygda. Klokken sånn og sånn, ankomsttid til sentrum. Ankomsttid. Yes! Hvis vi får false, så går det ingen buss fra Ytrebygda. Vi skriver ingen buss etter dette tidspunkt. Exit ut. Hjelper ikke, han kommer ikke til sentrum. Men nå har han kommet til sentrum når vi kommer ned hit. Og da skal vi finne en rute fra sentrum til skolen. Hva slags tid skal vi bruke? No, nei, det var den tiden jeg tok bussen fra Ytrebygda, eller vi sjekker fra Ytrebygda. Nå har han kommet til sentrum klokken ankomsttid. Så vi setter inn ankomsttiden her. Hvor skal han fra? Jo, han skal fra sentrum. Hvor skal han til? Skolen. Beregn avgangstid og ankomsttid for bussen, og så legger vi inn teksten her. Vi tar den teksten fra i sted, lager på en ny linje, skriver avgangstid fra sentrum, avgangstid, beregnet der, ankomsttid til skolen, ankomsttid beregnet der.
Vi kan kjøre denne her en gang. Altså, dette er nok den vanskeligste type oppgave som jeg har tenkt å forelese. Hvis noen av dere synes at dere har lyst til å gjøre enda mer komplekse ting, så kan vi ta noen sånne tirsdager med komplekse. Men hvis dere synes dette er på kanten av det dere har lyst til å jobbe med, så kan vi holde oss innenfor det nivået. I fjor tok jeg noen sånne, her forenkler vi ved at alle bussene våre går via sentrum. Alle flyene går via Gardermoen. Men det er jo ikke virkeligheten. For hvis jeg skal herfra til København med fly, så kan jeg visst nok fly via Gardermoen, og da virker det systemet her, men jeg kan også fly via Bergen, eller Trondheim, eller Haugesund, eller Stavanger. Så det er mange muligheter, og det vi jobbet med i fjor var litt å se på alle de mulighetene, men det blir et ganske komplekst program, og min erfaring fra i fjor var at det var ikke så mange som klarte å følge seg med på det. Men hvis dere synes at dere har lyst til å gjøre sånne ting, så send meg en mail, og så da tar vi noen tirsdagsforelesninger for de som ønsker å ta mer avanserte ting. Men dette er jo egentlig avansert nok, og det vil jo dekke de fleste oppgaver for de fleste busselskap i hvert fall. Ok, vi skal fra Ytrebygga til Haugen. Er fra lik sentrum? Nei. Er til lik sentrum? Nei. Denne her evaluerer til false. Som det står veldig fint der for Visual Basic. Veldig flott at de hjelper oss på måten. Den er false. Altså går vi inn i alternativet her. Er vi finner ruten fra Ytrebygda til sentrum, avgangstid og ankomsttid skal denne funksjonen beregne. Vi går inn i fin rute, senere enn er noen gikk 9.51. Og vi gjør samme sur sted, hent fra Ytrebygda til sentrum. Og vi har en avgang klokken 10, helt supert. Og klokken 10, det er senere enn 9.51. Avgangstid er klokken 10, fant vi ut. Ankomsttid, da beregner vi her. Da må han beregne kjøretid fra Ytrebygda til sentrum. Og finn kjøretid, gå inn her i tider fra Ytrebygda til sentrum, eller omvendt fra sentrum til Ytrebygda. Og vi finner en tid, det tar 70 minutter å kjøre. Den er 70 minutter, og da har han lagt til avgangstiden med date-add, så ankomsttiden er 11.10. Stemmer sånn, avgang 10, 70 minutter, 1 time og 10 minutter, kommer frem 11.10. Fin rute, jeg tror vi fant en løsning. Ok, da lager vi en string S som sier at avgangstiden for Ytrebygda klokken 10, ankomsttiden sentrum 11.10. Nå skal vi finne ut om det går noe fra sentrum til Haugen og etter 11.10. For denne tiden bussen fra Ytrebygda kommer. Vi fortsetter at bussen er ute. Avgangstid og ankomsttid, det er utparametre, så de har ingen interesse her. Finn rute, snakker altså, vi skal fra sentrum til Haugen. Første avgang er klokken 10. Hvorfor likte han ikke den? Ja, for vi skal senere enn 11.10. Neste er, skal vi se, også på 10. 10.30, jeg tror jeg har to som går på samme tidspunkt. 11.30, det begynner å bli interessant. Avgangstid, 11.30. Ankomsttid, det er 11.30 pluss kjøretiden, og hva er den? Kjøretiden er 20 minutter. Fant en løsning, går ut her, legger inn stringen og skriver ut. Er det noen spørsmål? Nei, da vil det bare, ja, altså, for det, som sagt, problemet her er at når vi i løpet av dagen nå, så må vi stadig legge inn nye ruter, endre rutetidene, for da tiden går. Så du kunne bare jukse da, sant, at du kunne sagt her kunne du skrive
Sånn. Ja, men sa du ikke i sted at du kunne definere null til å bli noe annet? Nei, jeg bare juksa her altså. Åja, så det går ikke an å definere. Nei, du måtte bare skrive inn et tidspunkt. Nei, du kan ikke definere, men altså, det er bare, eller jeg kunne jo selvfølgelig si at starttid er lik 10.00, og så kunne jeg skrive starttid her. Ja, for jeg tenker på hvis du da, uten å endre alt i programmet, at du bare kunne ta vekk den setningen. Ja, sånn ville jeg gjort hvis jeg, altså du er inne på noe der, starttid, så må vi deklarere den. Men kunne du da skrive starttid er lik 0 der? Ja, nettopp, as date, og så sier jeg, ja da, og så sier jeg, endres til no før programmet gis til kunde. Sånn, så når jeg tester programmet så setter jeg start til lik 10, og alle steder før hadde no, har jeg nå skrevet starttid, sant, det tror jeg, og da kommer det her til virke, så vi tester det, så vi slipper å endre ut tabellen vår i løpet av dagen da. Men da må jeg huske at før jeg leverer det her til kunden, så må jeg skrive no der. Sånn. Så det vil være en måte å sjekke det på, for ellers har vi litt problemer med at tiden går da. Så jeg fikser det på en måte at jeg endret i rutetabellen etter hvert som vi har kjørt forelesningen fremover, men det var litt tungvint da, så sagt. Så vi kunne sagt, vi tror vi velger den løsningen vi hadde i sted. Sånn. Og da vil det bør jo alt virke akkurat som før. Vi kan gå tilbake og se på det her. Nå går neste buss. Ja, vi ser det virker. Ja. Jeg vet ikke, kunne du vise inn og ut hva som var inn og ut parameter? Bare et lite eksempel på det i den funksjonen. Altså, vi kan snakke litt om, vi snakket jo litt om det siste året, men nå skal vi se. Altså her har vi den fin rutefunksjonen. Senderen, det er en innverdi. Den skal jeg bruke bare inne i funksjonen. Skal ikke gjøre noe annet med den. Fra og til er også innverdier. Jeg skal bruke det i funksjonen. Men hensikten med å kalle fin rute er å få vite en avgangstid og en ankomsttid. Derfor må de være bare ref. Når jeg skal bare valg der med uheld, så blir den endringen av ankomsttiden som er beregnet inni her, det fikk ikke betydning i hele tatt, det blir bare en lokal endring. Men nå, det som egentlig skjer, er at når jeg kaller den funksjonen her, så er det den avgangstiden og den ankomsttiden som er oppdatert. Og de har jeg deklarert her. At det samme navn her og her inne, det er tilfeldigheter. Jeg kan skrive, kalle denne avg-tid, og kalle denne her ank-tid, og bare passe på å endre inn i her. Ja, det der er litt fint at du gjør, for dette har jeg slitet fælt med nå. Ja, for det... Jeg ikke skjønner noe utgangspunkt. Nei, men det her er vanskelig, altså. Ok. Avg-tid, den blir et alias for det parameterkallet, og i parameterkallet så stod det avgangstid. Så det som skjer, hvis vi hadde gått inn i denne her datamaskinen, inn i denne boksen der borte, og sett, så ville vi sett, her har vi hurtiglagret, sånn. Ja, alle tall lagres. Og så når vi kommer hit, så står det ankomsttid en date. Da vil, hvis vi basic, opprette plass til en date her. Og så tilsvarende for avgangstid. En skoeske som det er plass til en date i. Så kommer vi ned hit, og så kaller vi den fin rute med avgangstid og ankomsttid. Og så må vi se på fin rute som ligger litt oppe i høyre her. Der står det by ref avgangstid. Det betyr
AVG-tid og ANK-tid, de blir aliaser for de her. De får ikke egen plass. Så alt vi gjør med de vil få betydning her. Så når jeg her nede i den funksjonen, litt tilbake her, sier avgangstid er lik avgang, så er det denne variabelen her som vi oppdatert. Da blir det lagt inn 10.30 her og kanskje 10.50 her. Så når jeg kommer tilbake etter å ha vært inne i funksjonen, kommer tilbake der nede, så er det den tiden og den tiden, den er nå blitt 10.30, den er 10.50. Så forskjellig, hvis det står bare ref, så sier kompilatorene, jeg vil ikke reservere mer plass, for vi har allerede plass. Det her er bare et nytt navn for den variabelen der. Og alle ting du gjør med den, på betydning der. Alle ting du gjør med den, på betydning der. Ideen er, funksjonen endrer på de her. Her leser vi det ut etterpå. Hvis vi skriver by val, og det gjør vi her. By val senere enn, da sier kompilatoren, aha, jeg må ha plass til senere enn. Plass til den daten. Jeg må ha plass til fra, som er en string. Jeg må ha plass til, som er en string. Og så var ikke noe mer, for de andre var bygref. Alt vi gjør med de her, i det øyeblikket vi går ut av funksjonen, forsvinner de. Den også forsvinner, og den, men verdien er jo lagt inn i disse feltene her som vi har tilgang til utenifra, så har vi løst problemet vårt. Så det er egentlig ikke noe hokus pokus, men det er lettere å forstå det hvis du tenker på hva denne her BBA-en gjør når han kjører programmet vårt. Hver byval, hver eneste variabel du deklarerer, får plass i hurtlager. Sin egen skoeske med plass til å holde en date eller string eller integral. Byval-parametre får også det. Byref-parametre blir nektet det. De får ikke egen plass. De blir et alias for den parameteren du kalte. Så det gjør alt det gjør med avgangstid får betydning for det feltet der, den skoesken der, dyttet inn der, som jeg også kan referere ved ordet ankomsttid utenifra. Så det er ideen er at ved hjelp av byref-variabler så kan subber og funksjoner returnere masse verdier. Alternativet er å returnere verdien i funksjonskallet, og det gjør vi her i tillegg fordi at vi sier at funksjonskallet kan returnere en tru eller false. Og det er for å si at alt gikk i orden, fin rute tru, alt gikk i dass, fin rute false. Og så da kan vi håndtere det her utenifra. Hvis fin rute er tru, da er alt i orden. Hvis ikke, så er det en finner ikke noe buss. Det som var kluet her for å løse den oppgaven, det var å se symmetrien mellom den oppgave 1 og oppgave 2. Lage en funksjon som vi kan kalle over alt det vi trenger, og så innse det at vi skal via sentrum, så er det egentlig to bussturer vi er ute etter. En inn til sentrum, to fra sentrum og ut. Og her tar vi den ene, og her tar vi den andre. Vi bruker fin rute alle tre steder. Kunne selvfølgelig gjort det uten å lage en funksjon, men da måtte vi jo gjentatt masse kode. All koden som står inne i her, måtte da kommet her og her og her. Så det ville vært litt mer rotete. Dette er en elegant måte å gjøre det på. Og selvfølgelig, hvis det er flere hubber, så kunne vi gått videre og videre, sant? Men begrensningen her er at vi skal via sånne sentrum. Hvis dette busselskapet fant på at de skulle opprette en rute direkte fra Ytrebygda til Haugen, så ville vi fått et problem. For vi sier at alle direkteruter
har ordet sentrum i seg. Vi kunne fikset det også. Du måtte sannsynligvis lagt inn som en definert et eller annet som overgangsrute eller direkterute. Men vi måtte tenkt oss litt om da, hvis de fant på å kjøre rett fra Ytrebygda til Haugen uten å gå via sentrum. For nå er på en måte, og det her er jo helt riktig i forhold til oppgaven og spesifikasjonen. Alle direkteruter går via sentrum. Så finnes ordet sentrum i en fra til, så vet du at det her er en rute som går direkte. Og hvis ordet sentrum ikke finnes, Ytrebygda Haugen, så vet du at da må du gå via sentrum. Først inn til sentrum en rute, så går sentrum ut. Men som sagt, hvis de begynte å kjøre direkte fra Ytrebygda til Haugen, så måtte vi tenkt oss litt om. Den måten jeg sannsynligvis ville gjort det på da, var at i stedet for å bruke denne her som er litt billig, men selvfølgelig som dekker spesifikasjonen for oppgaven 100%, så ville jeg sagt, det finnes det en direkterute, så ville jeg lett, finnes Ytrebygda skolen? Nei. Ok, da ville jeg søkt, finnes Ytrebygda sentrum og sentrumsskolen? Ja. Sant. Så det ville vært måten gjort det på. Men denne var jo en ganske billig løsning. Alternativt kunne du bare så sjekket da. Finnes det en rute? Ikke det, da må du via sentrum. Yes. Da har vi løst hele eksamensettet fra i fjor. Og fortsatt er vi bare halvveis i kurset. Så det betyr jo egentlig at vi skal ikke innføre så veldig mye nytt stoff. Vi skal teppe litt på det vi allerede teppet. Greit, da tror jeg klokken blitt... Oi, vi har overtid. Ta det igjen i morgen.